Ny video, nye muligheter. Det er mange leiligheter som skal flippes og pusses opp. Men hvis du ikke liker denne videoen her på under 10 sekunder, så får du ikke sommerferie i år. Men slapp helt av, for jeg fikser. Jeg vil ønske deg varmt hjertelig velkommen til Mikael Midtland, jeg er Fredrik L. Norvind. Det er kjempehyggelig å se deg, og hjertelig velkommen tilbake til nok en episode med House Flipper. Det har seg nemlig som at et par har kjøpt opp en bar, og hvis du da også omgjør og flipper det barnet her om til en leilighet, så hjertelig velkommen, folkens. Det slapp av, jeg fikser. Så vi starter alt sammen her i Sunset Bay, og utsikten her, den er jo seriøst helt upåklagelig. Altså, sjekke det leilighetskompleksen her, og så sjekke dere byen her. Altså, det er jo ingen her da. Det er jo seriøst en spøkelsesby. Men i alle fall, det her er da den fantastiske baren som vi skal ta oss pusse opp og gjøre om til en leilighet. Så vi har jo egentlig litt av en, hva skal jeg si, en house flipping job da, for å si det sånn. Vi kan jo egentlig bare ta oss og starte her med å ta oss og fjerne, i alle fall ta oss og fjerne. Vi har noen dører, vi har noen emergency exits, vi har, ja, vi har et soverom her, så vi kan bare ta oss og kjøre på og gå helt Rambo og gå helt løs på og bare fjerne alt det som skal fjernes. Gardiner skal fjernes, og noen persienner skal fjernes, skal fjerne det her, selvfølgelig. Altså, en ting som jeg forstår virkelig ikke det, men hvorfor er det rotet uansett på hvor jeg drar den her? Hvorfor er det rotet uansett på hvor jeg drar den? Beveger vi oss videre inn, så er det her selvfølgelig barområdet. Vi kan jo ta oss og selge unna dere barstråene her. Jeg tror at det er det vi ikke skal ha her nå. Også dere her greiene her skal vi ikke ha. Altså, glem det. Men det som er spørsmålet, skal vi ha dem her? For dem her er jo egentlig ganske fet, hvis du altså skruer på en lyse her. Masse alkohol, masse glass. Fy flate at det går an, at det virkelig går an at det er så mye rot og så mye tull og kødd, og det er ikke måte jeg på. Her ønsker jeg så skap liksom den mest fantastiske terrassen som finnes. Altså, her skal være jacuzzi, her skal være grill, her skal være den deilige sofaen, her skal være chill lounge, kanskje litt sømmelåsenga hvis du har mulighet for å kjøpe det. Selvfølgelig en sånn, ikke som er integrert. Eller kanskje hvis det er integrert, hvis du kan integrere det her, så er det jo dritnice. Men folkens, det er jo et spill, så jeg tviler stert. Så om det er en ting som jeg alltid legger merke til med dere spillet her, det er at jeg har alltid så dårlig lys her. Jeg ser jo ikke dritt. Det er jo ikke noe lys her, jo. Skal jeg ta sånn mokk til det gulvet her, så det er bedre med å komme lys på, så dere her driten her. Altså, hva er det her for noe? Det lyser ikke opp engang. Det lyser ikke opp. Helt forferdelig. Kaste. Ha det bra. Spyl vekk til det driten her. Altså, dere er forferdelige. Dere der remove trash. Altså, det eneste som er trash med leiligheten her, det er faktisk hele leiligheten. Leiligheten her er trash. Og så her da. Hvis jeg gjør sånn her, nå kommer den tilbake. Mest sannsynlig ikke etter sånn at det er spill. Den har blitt ødelagt. Der kan vi renovere selvfølgelig. Men kan jeg selge dere her? For det vil jeg ikke ha. Det kan vi selge. Det er renoveringsgjerne. Det orker ikke at det. Så det tar lang tid. Altså, det er kjedelig. Så da har jeg endelig fått lov til å få ut aggresjonen min. Og lekt ut denne Rambo. Øret litt denne vegga. Og satt opp i hvert fall nye. Så sånn ser det ut nå. Nå er jo alt egentlig bare som et tomt skall. Egentlig alt som er her. Men vi får også litt denne valget nå. Om vi skal ta og så skal vi se. Hva er det valget her da? Choose a wall finish. Her har vi inspirasjon til litt mer. Den var fin egentlig. Jeg liker den her, ja. Den var jo egentlig ganske nice. Den var jo egentlig ganske... Nei, jeg liker ikke den der. Glem det. Nei, nei. Den her er mye finere. Den her er mye, mye finere. Så, ok, vi kan ta oss og vente med det her veggen. Også inspirasjon til det å skjønne. Choose furniture. Og da liker jeg den her egentlig. Eller da liker jeg den her egentlig. Delen her mye bedre enn det her. Men jeg liker fargene mye bedre her enn det jeg gjør på her. Jeg synes akkurat det her synes jeg ser driten nice ut. Men utover det sitter jeg sånn veldig sånn super happy i alle fall. Og så setter jeg i gang med malingen. Og det som alltid tar lengst tid, og det som jeg hater å male over, det er dere vinduene her. Altså, jeg hater virkelig så utrolig masse det å male vinduer. Eller var det rundt dem her, for det er liksom, det tar så lang tid. Altså, med dere farta her, altså, så seriøst, jeg lurer på om jeg egentlig er født polak, om jeg er født maler, for fy flate, hvor sinnssykt rask og effektiv jeg er når det kommer til malingen av dere her leiligheten her. Altså, virkelig, det går seriøst så sinnssykt fort, at det er seriøst, jeg vet ikke, jeg klarer ikke å sette ord på det. Fy flate, her imponerer jeg meg selv til de grader, og det er bedre meg ikke ofte jeg gjør. Jeg har skyhøye forventninger til meg selv, og imponerer meg på de raske, effektive malingene her. Det er seriøst, det er godt gjort, altså. Klapp på skuldra! Så da har vi begge oss over til det lille, hva skal jeg si, det lille dassområdet her. What do you think I am? Nei, altså, skal den ligge her da? Ah, ok, jeg kan flytte den opp, ja. Ja, det er greit da. Da kan jeg flytte den, hvor skal jeg flytte den da? Flytten her, altså det gir seriøst ikke noe mening i det hele tatt, men det går helt fint. Ja vel, det her var jo grisestøkt. Nå skulle jeg ta oss gjøre det ganske nice, det er ganske pent det, men så gir det meg tilbudet om denne støgge dritten her. Plate, det er ikke rart at folk går i krig, ass. Kan jeg ta to om gangen, eller er det litt sånn, nei, jeg kan ikke ta to om gangen. Ok, ja, men det var faktisk veldig, veldig, veldig trist, 34%. Ok, jeg mener at jeg skal dele opp den her, eller?
Jeg skjønner ikke, da er den her som man skal ha mest da. Wall tiles, det er, ok, det er den her som er wall tiles, ja. Ok, ja, men da er det bra at jeg har kjøpt mange, for da kan jeg betale å dekorere hele skiten med da. Oi! Da er jeg nesten ferdig, folkens. Skal du se, 92%? Å, hva er neste da? 94! 96! 97! Og 100! Woohoo! Da er jeg ferdig, hva er særlig driten her? Ha det bra, vi snakkes aldri igjen. Men hva er i svarte steder her for noe? Jeg vet ikke. Har jeg mulighet til hverandre? Det har jeg sikkert. Hvis jeg har mulighet til hverandre, så gjør jeg det med en gang, for det her ser ut som en fengselscelle og fiplate. Hvor jævlig støkt det! Altså, jeg må virkelig bare si beklager, men jeg må virkelig ta og kjøre på med å legge nye flyser på veggen her. Altså, virkelig, det går jo ikke. Altså, hvis jeg skal selge denne leiligheten her, så kan ikke overskriften være topp, moderne, luksuriøs villa med eget fengselstoalett. Altså, det går jo ikke. Det rimer jo ikke, det henger jo ikke på greip. Da synker jo verdien en million eller to, liksom. Det går ikke. Så her, folkens, her må forandringen til. Vi må også da, bruke budsjettet her nå, og pynte den her med litt annet planta. Det må være litt grønt, det må være litt mer finere. Og det må være litt mer, hva skal jeg si, representabel da, om man kan si det sånn. Så vi har kommet oss til den videre her nå, og jeg er ferdig med å legge dette tileset her nå. Satt opp en liten elg her, litt annet håndduk som vi har her, og jeg skal ta oss og jobbe litt videre med på dette her, men ikke akkurat nå, for vi må ta oss og komme oss videre. Vi har ikke så ekstremt godt til at vi kan bruke en time eller to liksom på bare det lille rommet der, det har vi ikke. Nå har det selvfølgelig blitt også kveld, men det var en ting som jeg hadde kjempelyst til å ta oss og prøve ut. Sånn at innpå her nå, så har vi selvfølgelig swimming pool. Jeg søker opp swimming pool her nå, og så har vi en indoor, som tydeligvis er indørs. Den var voldsomt svær her. Kan jeg plasse den inn her? Det har vært drit nice. Det har vært kult. Men jeg tror ikke. Skal vi se her nå, ser jeg også på minikartet her nå, men det er mulighet for meg å plassere det ut. Men det tror jeg ikke. Hva hører jeg for nå? Er det her jacuzzi? Det må fungere. Ja, det fungerer. Det er faktisk gaver. Det er faktisk sinnssykt gaver. Det skal jeg ha. Så videre inni her nå, så skal vi også kjøpe en god del ting. Det er veldig masse som de ønsker, og det er blant annet den her dining table. Jeg ønsker å kjøre den i alle fall, kanskje litt mørkere, kanskje ikke hvit, men det ser noe ut som det kanskje blir litt en mørkere stil på det. Wench, eller black, eller hva er det for noe? Brazil, Brasil. Kjøres nå blir mørken da, dessverre. Så hva herrer jeg for nå? Hva skal herrer liksom være da? Skal herrer bare være en sånn kosegruppe som skal være her? Ja, tydeligvis. Altså, kanskje han finner på det, jeg vet ikke jeg, men han bør seriøst, som han sagt i forrige episode, eller som han sagt i en eller annen episode, han bør sparkes på hodet og rappa rett ut. Ha det. Så da har ting i hvert fall kommet på plass, og sånn her ser det ut i alle fall akkurat nå. Altså, dere skjønner hva jeg mener, folkens. Dere skjønner hva jeg mener når du har med dere støgge lamper der. Og så skulle de ha en sofa også. Altså, hvor mange plasser trenger de å sitte på? Skjønner ikke, altså, er ikke her nok? Altså, virkelig? Altså, se på det her. Hva skader med en sofa? Her må vi ta oss og male litt randje. Vi må ta oss og gjøre litt randje på innsida her, og det kjøp noen andre snåle ting som dere greier den her. Sett den i hvert fall ut, og sett den lenger inn, så den får gå litt randje symmetrisk her nå. Nydelig, da har vi fått tatt oss og kjørt med det. Vi skal selvfølgelig også ha en... Å, herregud, Jesus Kristus på det hele i korset, gjør det luse dem, altså, seriøst, hjelp meg til Gud, bare være med meg, altså, det kan i alle dager. Hvor mange sitteplasser skal de ha på dere her leiligheten her, altså, jeg forstår virkelig svarteste, ikke altså på hvor mange plasser skal de kunne sitte på her? Hva er small coffee table? Ja, men det, hva skal vi med dere svære her da? Det er for herren for å ha her liksom. Så har den der, og så kan jeg ta og sette den her. Eller sette den kanskje litt lengre bak, så jeg slipper å være så trygt oppi her nå. Og så kan jeg også kjøre på med en herren i mørk. Jeg har jo fire av dem sikkert vi har før av, så hvorfor i alle dager skal vi ha enda en? I don't freaking really know. Kjør på med i alle fall den der i en farge. Den var for liten. Er det noe som er finere enn der? Æsj, nei. Æsj, nei. Kjører på med den der som vi hadde i sted, large. Kan vi forandre fargen på den? Selvfølgelig kan vi ta oss og gjøre det. Hæ? Selvfølgelig kan vi ta oss og gjøre det. Kjører på med den med large da, så har vi den der. Ingenting er bedre når man har tre stykker av den samme malingen i forskjellige farger her. Virkelig. Altså, det her er jo seriøst, det... Dette kan bli spennende, folkens. Dette kan bli virkelig spennende. Jeg skal dele opp denne videoen i to deler, så hvis du ønsker å se neste episode eller neste del, så ta også klikk på en eller annen plass som kommer opp, i alle fall her. Jeg må si tusen takk for å stoppe videoen her. Hvis du likte den, så gjør jeg en stor tommel opp til en eller annen gang i kommentar under i kommentarfeltet. Og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har hørt det. Og snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, shalom, guys.